Hvordan virkar Jesu blod? Vi leser her i første video at Første Peter 16-19 at vi jo endurkjøpt ved Jesu blod. Og vi kjøpt leis fra tog som vi da fafangt og etferden som vi da tidlig i arv fra fedrene. Her langt klippet av. Det jeg leiskjøpte fra tog, så hever det ikke valgt av meg. Sagt du, det hvis jeg ikke etter til endefødte menneskene, lever i kjøtten, så alt det som du hever tidlig arv fra dine fedrene, alt hvordan tar vi over og så sånn til. Og som møren så døtteren som skriver stenter. Så det akkurat som papadun og bla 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 bla. Og uten naturliga mennesker du til. Og her vil alltid være en avvis blanding. Du ikke leis, du ikke fullkomlig leiser fra tunnen egna Det ikke leiser fra. Du ikke deier enn. Men det som Bibelen anminner okken om til ikke å genge etter, ikke fylge etter tog, men fylge etter andan. Det som vi løser i Galaterbrevet 5. Fylge etter andan. Halleluja. Ik? Og Rom 8 øyne for søren. Dansta til. Rom 8 fra 5, tog jeg tar som etter kjøtten, og hoa tingen av kjøtten, men tar som etter andan, tingen av andan. Tog at være kjøttlige hoavor deie, men at være andlige hoavor lov og frigjør. Så du måste være andlige hoavor. Du måste hava din hoa settan inn og andans ting. Tog at den kjøttlige hoeren futjenskaper med gode. Kjøttlige hoeren. Kjøttlige. Ja, men det tut gamla menneska. Det det som av her sjálvun etter din egen gamle natturo. Og henne vil du bære opp på alt ditt liv, inntil du dorst. Og Jefst du fylgja andan og fylgja det og fylla det vi tog som andans og lesa Guds ord og bya og liva andan nær, så vil ta gamla komma fram. Jeg sa, hvordan du finner forbøn og ditten datten. Det vil alt komma fram. Og det strøye som Guds ord setter fram, Beitja, Peter og Jakob, det og strøy i middel andan og kjøttet. Det strøye som gong fyrir seg ui akkon, og som vi løse det òsne i Galaterbrevet 5. Det kjøtsens versk, og vi skal ikke fylgja kjøtten, men fylgja andan, så kommer hesa frukten her fram. Det det som Guds ord setter fram for okken tryggvande, okken frelstå. Men så det òsne til et aspekt og i tog av gang du slett ikke etter andan, men fylgja etter kjøtten, ja, så kommer ildskaparens krefter i det. Så det så løsne hatt hong sammen. Så tid som fotla ut til andan og må endelig streka ut etter andar ut for en øren, hvordan livet ditt? Så det som jeg synes på det er at man må lære folk opp at liva, lære til at genka, lære til at vandra, og i andan, og liva rett, og halda djevelen ute, og at kjenne hva det og i Kristi, og hva valg de hava i hans navne, og hva valg hans blå hever. Men ikke bare til, men også kjenner rett og lærerne og standa i henne. Det øyelig viktig. Kjenner du ikke rett og lærerne og standa i henne, men bare tror du på kraften av Jesu navn og sånne ting som det, og lærer deg å praktisere det, så kan du øyelig ikke fattla. Du hever omgang botten under der. Du har ikke grunn der det. Fundament. Du måste ha fundamentet først.
og det læran. Den bibelska læran som holdt fra alt sett. Alt Guds råd. Du måst kjenne det. Og det nekk viktigere enn at her å kjenne hva valg du hever i Jesu navn og lære å praktisere det. Det nekk viktigere. Mer fyrir kjem det sånn at så kvart som kristendømmen gonger fram og akkurat nytt kjemur og ryser seg opp, vil fære langer, innteka noen ting og sånt. Det fullt vi på det, og du suttja logikken ut i. Men så måste du ikke bleka alt det gamla fra der. Du måste heva det vi og standa av tog og innehalda det og kjenne det og øye til øysene. Fullkomligane. For å være sterskere og kunne være standande. Så mykje har jeg sier mest tingene her. Og hatt er ting som jeg har hoksa nekv om, til at jeg kjenner det kristnas spektre, helt fra kyrkjene til heimamisjoner, til pinsandar, til klapparnar, til babsan, jeg kjenner det hele alt. Jeg er nemlig så mykje frøyer at jeg kan ferast inn og ut og sånn her. Men det er ikke inn og ut ur herran, det vil ikke nøy. Jeg fall fra øyne for 6 år, men ble så enda nødt av og for det er jeg takksammer. Hånden altså. Takksammer hånden. Så nu var jeg ikke rettelig hva jeg skal si om år, men jeg sitter i rettelig så knappt så kommer dere til mun. Nei, for jeg gjør et Ludvigia-trett. Men det er ikke sint og i tøymen som er ute i ujasten her, tog at det er så rævelig falskt og rævelig dumt. Og jeg vet hva det er så, det er tog at det er jo ikke lært å genga rett. Og om det så genga rett, da jeg sier genga rett, så er det til at hava kristna livsførsel ut i daglige. Det er det som mener vi tog. Om det så hava rett kristna livsførsel, men trygg var tog at er nekka ui mer, så er det ikke andre ui mer. Så er det en satanisk falsklære til utro, og som skapar roløyga og ja, bare roløyga innan ut her. Og det er slett skjannøyt. Du måst suttja kvært ui, du måst kanskje ikke bare fakturera god og satan inn i myndina. Du måst også fakturera kjøttet inn i myndina. Les Galaterbrevet 5 som vi løser. Tar gjerningan som her er jo. Til også sataniske gjerningar. Tog at det gamla mennesket er fattelig. Og vi leser enda om det at naturlige visdommer, jæreskur naturlige visdommer, er djevlaligur. Han er ikke bare naturlig, han er djevlaligur. Jakob 3 fra 14. Men om tid her vi borska øvund og strøy i hjertentikkara, ta rausest ikkje og ligg vi ikkje kvar for i øren. Nei, ligg vi ikkje i møte sannlagan. Hesen visdomur styr ikkje nyr omanifra, men er gjereskur, sansaligur, djevlaligur. Sagt at det fallna menneska hever ikke vi god å gjøre. Det er dett, og det er under banning til under satan. Det fallna menneska. Men hvordan er så vi okkara gamla menneska, vi som er kristen? Hvordan vi tog? Hva har vi gjort vi til? Vi tar gjerne det. Vi skulle ikke bære på det. Vi skulle ikke råkna vitt i. Vi skulle ikke hitje på det. Vi skulle hitje på herran og geng ut i nødja. Ut i endrefødda. Og vi skulle råkna det gamla dett.
Og det er her og i dagbren kommer inn, jeg vet døybokken og vi råkna det. Vi ryser opp til nytt liv, og så skulle vi leva til nytt livet. Det er ikke bare en teori og teologi. Det er en praktiska søy, øysene. Halleluja. Nei, det er veldig viktig at vi som er tryggvande, vi ikke lever og synd. At vi gjør okkar synd, og vi vender okken fra henne, og fylgja herran, genga fram og i andan. Jeg får lese til atter. Galaterbrev 5. 16. Men jeg sier ta genge og i andanon, og de skulle ikke fullføre gjerne kjøtsins. De skal ikke fullføre henne. Hun skal ikke dominere. Det gamla menneska, det skal halda til nirre. Til at kjøtet gjernast møte andanon, og anden møte kjøtenen. Og hese er anstøtt kvart for hinnon, så at de ikke kunne gjøre til tingene som de vilte, og det er det som den naturliga menneska vilte. Vi skulle velja det som anden vil. Men om tid være løyter av andanon, er det ikke under lovene. Ikke under lovene. Til ta vi fru, ta livet ut i andanon. Men ta oppfylla av lovene. Nå, kjøtsens versk er ei sund, hver er hese, hårdømmer, siløys i auranska kjenska, avgodaderskan, heksakunstur, hætur, sundurlinte, kapstrui, vrøye, klantur, tvoidrotter, renklærer, øvendanner, myrer, fylskapur, avlataskaper og tøylukt. Hvert jeg har sagt til, hvert jeg sier til kun, hvert jeg sier til kun framan undan, Øns og i øysten har sagt til kun i farnare tøy, at høyr som gjeras lyga luter, skulle ikke arva kongadømme gods. Men avvøkstur andans er kærløyge, glede, fri og lengmøv, mildseme, gauseme, tryggv, eimjugløyge, frahaldseme, møtes lykun rangen lev. Og tøyr som er Krists, heva krossfest kjøte, vi listunum og gyrdunum. Liv og tøy realiteten, liv og tøy sannløyganen, og gakk etter andanen. Og Jesu navnet har en sikning til dess. Amen.